det vil jo gjerne lede publikum inn I min drømmeverden, hvor jeg egentlig ønsker at de sitter igjen med mange spørsmål. En slags uforløst uttrykk. Jeg liker spørsmål. Sitter som en skal. Det bra. Det kan være ganske vrien når man går. Sånn pass skarp den har jeg liker ikke at de blir for voldsomme heller den et stykke unna oss den her filmen her da. Det meningen